بخش قرآن وسير إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وفي أن حديث سؤال النمت دعم أطبر فاتن صلى الله عليه وسلم برسيس سير و الله دي أصو en del av min familie. De er også en del av Ahlul Beit. Fjern det urene bort fra dem. For at når datteren gifter seg selv, så blir hun en del av mannens familie. Når datteren gifter seg, eller når hun blir giftet bort, så blir hun del av den andre familiens, svigerfamiliens person. En del av dem. Og her har vi det vestlige samfunnet. I det øyeblikket jenta gifter seg med en person, så bytter hun etternavnet til neste familie. Var hun Eriksen, så blir det Larsson, eller hva det måtte være. Bare for å fortelle at nå er jeg en del av den nye familien her. Mens i islam så sier at kvinnen fortsatt skal beholde sitt etternavn, for det er identiteten hennes. Og det oppstår mange situasjoner når hun da, etter å ha levd noen år, så finnes begge partene at dette er ikke mulig å gå noe lenger. Og så blir det skilsmisse. Men jenta fortsatt har etternavnet til sin eksmann eller tidligere ektefelle. Ibn Taymiyyah, den kjente læreren, i sin tid når Genghis Khan og de tatarifolka kom til Bagdad, sier at Ahlu Beit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ahl og Ahl er samme. Araberne har forkortet Ahl, og så har de tatt bort Han etter Hamza eller Alif, og så har de gått over til Ahl, Ahlul Beit. Og et levende eksempel på dette finner dere Abdullah ibn Abdul Aziz Ali Saud. Ali Saud. Eller Ali Imran. I suraten etter sura Baqara. I Koranen. En hel sura. Så Al er lik som Ahl, men de bare forkorter det. Ibn Taymiyyah sier at de har sine rettigheter på resten av ummet. Som om de var særskilte regler for Ahlul Beit eller Ahlul Beit, som skiller dem fra andre folk. Som om at Allah subhanahu wa ta'ala har gitt dem en femtedel av ghanima, eller det muslimene vinner fra en krig, skal gå til profeten sallallahu alaihi wasallams familie, og det er Ahlul Beit eller Ahlul Beit. Og så er det vi gjør hver dag, flere ganger om dagen, å sende hilsener på dem, som man kaller på arabisk assale. Hvis vi ser Durud Ibrahimi, eller Durud Sharif, så finner vi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Og Allah send dine velsignelser på profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam og hans familie. Så de blir nevnt der. Og Ali Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, det er de som har fått haram på seg å ta imot sadaqa. Alle som har slekt med profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, det er forbudt å gi dem sadaqa. Det er lov å gi dem gave. Det er forbudt å gi dem zakah. Den skal gi til fattige. Det er noen av det urene du har fått i dine verdier, som du prøver å rense fra dine eiendeler, som du gir bort til fattige. Men siden disse personene her tilhører familien til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så blir det forbudt å gi sadaqa til dem. Og det er det Ahlus Sunnah wal Jama'ah, mesteparten av dem står. Blant annet Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa og en god del andre lærde. De står fast ved at det er ikke lov å gi sadaqa til dem. For at profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt i en hadith,
inna sadaqata la tahillu li Muhammedin ve li ali Muhammed. Sadaka er ikke helal, er ikke tillatt for profeten Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, og heller ikke familien til profeten Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hvis vi husker tilbake, når profeten sallallahu aleyhi ve sellem flyttet inn til Medina. Han har kommet nylig til Medina etter hijra. Og så kommer beskjeden fram til Ubay ibn Ka'b, som skulle vært kongen av Medina noen dager rett etter hijra, noen dager senere. Men når han fikk vite at profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam har kommet til Medina, eller gjort hijra til Medina, så ble det ikke noe av. Og så setter han i hagen sin, dadlehage, dadletær, massevis av Medina-folket hadde det i dag, og fortsatt noen som har det per i dag. Så kommer fetteren hans og forteller han. Han har hørt om at den nye profeten har kommet til Medina. Og en av slavene hans er oppå treet, dadletreet. Det er Salman al-Farisi, radiyallahu ta'ala an. Han som gikk fra hjemmet sitt for å finne sannheten. Han er fra Faris, eller Iran. Forlatte hjemmet sitt og familien og gikk bort. Og så møtte han en biskop. Som han fortalte at jeg, eller familien min, de tilber mye rart. Men jeg kom for å finne sannheten. Til å be den ene og alene og den mektige. Så sier biskopen, du kan være med meg. Jeg er den beste på jorda her i dag. Og så lever Salman al-Farisi sammen med han, lærer massevis av nye ting. Og når han, biskopen, skal dø, eller døden rammer han, så sier han til Salman al-Farisi, nå er den rett rundt hjørnet. Og den neste etter meg vil du finne i den og den byen der. Da får du bare gå til han. Og så går Salman al-Farisi til neste person. Og når han skal dø, så sender han videre til en tredje person. Og når døden rammer den tredje personen, så sier han, det er ingen etter meg på jorda som er på den riktige troen. Altså biskoper, eller kristne, som levde etter Sayyidina Isa alaihi salatu wa salam, og aksepterte det som ble åpenbart til Sayyidina Isa alaihi salatu wa salam, eller Jesus, de er garantert muslimer. Men de av dem som delte dette med tre er like en, og en er like tre, den mattestykken som aldri ingen har greit, de er på avsporing. Så han siste biskopen, han sa, ingen etter meg, så finner du ingen. Jaha, hva er løsningen? Hva skal jeg gjøre nå? Og han er antageligvis, Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, i den tid så var han i Irak, området rundt her. Så sier han biskopen, at nå har døden kommet, nå skal jeg dø. Men jeg kan fortelle deg det jeg har lest. Det som har blitt skrevet i våre bøker, det som har blitt fortalt til oss. Og det er at det skal komme en siste profet. Jeg gir deg tre kjennetegn. Du vil finne han i et sted, eller land, eller by, hvor det er massevis av dager. Så sier Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala, ok, gi meg disse tre bevisene, eller tingene som jeg gjenkjenner av profet. Jo, nummer en, at han ikke tar sadaqa.